vikariat som organist. Ja, med leilighet og alt. Jeg har skrevet en attest til deg. Det står ingenting om at du har sittet inne, bare at du har spilt her. Jeg heter Thomas Hansen. Jeg er her på grunn av det intervjuet på den vikariatet i organisten. Anna, jeg er prest her. For noen dager siden så hadde ikke vi organist. Men når jeg kom nå, så står det en dame her og griner på grunn av den vakre musikken din. Jeg trenger deg. Og Gud har jo en mening med det meste. Hvis Gud har en vilje med alt som skjer, hva med ondskapen da? Du har en lille gut. Jens? Pas godt på Jens. Lov mig det. Jens! Jens! Jeg bare lett etter en liten gutt. Siger du, fordi du ikke aner, hvad du snakker om?